Sjåføren har sittende kjøreposisjon, så det er ikke så behagelig, men det er jo for å minske mulig bruk av energimengde. Hva er lagt av? Karbonfiber. Det blir fremtiden da, tror vi. Vår visjon for fremtiden er at mobilitet skal være 100% resirkulerbar og benytte fornybare energikilder. Vi har da laget en ny bil som skal gå på hydrogen. Den har da to motorer som går på hvert sitt hjul. Her har vi brenselcelle som fôrer seg en hydrogentank som skal stå her. Er du under 70 kilo? Da kan du sitte. Jeg vil jo tro at dette er en fantastisk spennende måte å lære på. Mye kjekkere enn å sitte bare og drive teori og lære å lese bøker. Det som jo jeg synes er det aller mest spennende når jeg ser på bilene og ser på studentene, det er jo at det er disse studentene som i morgen blir våre ingeniører som skal løse både mobilitetsutfordringer og industriutfordringer. Og det å ha den erfaringen her med seg må jo være kjempeverdifullt både for deg personlig, men også for deres fremtidige arbeidsgiver. Jeg ønsker dere lykke til med konkurransen neste uke. Jeg håper dere kommer hjem med gode opplevelser, gode erfaringer, og forhåpentligvis også en pokal eller to i kofferten. Hey!